Hva skiller journalistikk, informasjon og reklame? Journalistikkens mål er å fungere som en sannferdig vaktbikkje for demokratiet. Journalisten skal forsøke å være faktaorientert og la alternative meninger komme fram. Vi kan si at journalistene har et samfunnsoppdrag. Pressen skal sørge for at vi har et velfungerende demokrati, og ytringsfriheten er helt avgjørende for at det skal være mulig. De som jobber med reklame vil fokusere på at et bestemt produkt er det beste, uten å fortelle om alternativene. En reklame skal selge et produkt eller en tjeneste for en oppdragsgiver. Vi sier at de driver med markedskommunikasjon. Informasjonsarbeid består i å informere befolkningen eller forbrukerne på vegne av en bestemt oppdragsgiver, offentlig eller privat. Vi kaller informasjonsarbeid samfunnskontakt eller PR, som er en forkortelse for public relations. PR må ikke forveksles med reklame, selv om de også jobber med markedskommunikasjon. Uavhengig av om det er en kommersiell eller en ideell organisasjon, handler samfunnskontakt om å gi publikum informasjon om hva en virksomhet holder på med. Reklamen prøver å selge produktet eller tjenesten, mens journalistikken handler om hvordan denne virksomheten drives og hvilke konsekvenser det får for samfunnet. Patos, etos og logos er begreper på virkemidler i retorikken. Retorikken handler om kunsten å overtale eller kunsten å overbevise. Spiller vi på følelsene, bruker vi patos. Bruker vi troverdighet, bruker vi etos. Og når vi støtter oss på fakta, er bevismidlet logos. La oss bruke logos, etos, patos for å skille mellom journalistikk, informasjon og reklame. Det viktigste retoriske virkemidlet i reklame er vanligvis patos. Tenk deg for eksempel en reklame for vann på flaske. Mange kjøper vann på flaske, selv om vi kan få godt drikkevann i springen. Reklamen kan gi oss lyst til å kjøpe vannet ved å spille på våre følelser. Skal brillere, studere, imponere og turnere. De som skal oppnå alt og bli den personen ingen andre er. Men kanskje så har en journalist funnet ut at plasten i flaskene er giftig? Det viktigste bevismiddelet i journalistikken er det som kalles logos, altså fakta. Vi forventer at journalister presenterer alle sider av en sak og bruker disse opplysningene i et logisk argument. For en god journalist skal gjøre gode undersøkelser, sjekke sine kilder og basere sine uttalelser på fakta. Men produsenten kan være uenig med journalisten og vil ha behov for å komme ut med denne informasjonen raskt, slik at salget ikke stuper, og da hjelper det ikke med en ny reklamekampanje. For hvem skal vi stole på? Journalisten eller vannleverandøren? Produsenten må opprette samfunnskontakt for å få informasjon fram til både journalisten og til forbrukerne. Og det viktigste retoriske bevismiddelet til den som jobber med samfunnskontakt er ikke følelser, men først og fremst troverdighet eller etos. Informasjonsmedarbeideren kan for eksempel uttale seg om vann i mediene, sende ut en pressemelding og delta i samfunnsdebatten. Alt for å gjøre kjent hva produsenten mener er fakta, og slik opprettholde produsentens troverdighet. Dersom journalisten avslører at det kommunale vannet i springen er giftig, må en informasjonsmedarbeider i kommunen gjøre akkurat det samme, for å bevare befolkningens tillit. Men hverken kommunen eller flaskeprodusenten kan pålegge en journalist å skrive om vannet. Hva en journalist velger å formidle, skjer etter en redaksjonell vurdering om hva redaksjonen mener er viktig. Samtidig, pressen spiller ofte på følelser, og dersom en informasjonsrådgiver skal fremstå troverdig, så må jo informasjon baseres på fakta. Det finnes også reklamekampanjer som er veldig informative og faktabaserte, nettopp for å bygge produktets troverdighet. Et budskap vil som regel benytte seg av alle de tre retoriske bevismidlene. Poenget her er å vise hvordan ett av bevismidlene dominerer, og hva som er vanlig å forvente. Når du skal analysere et budskap, kan det derfor være nyttig å stille to spørsmål for å skille mellom journalistikk, informasjon og reklame. For det første, hvem er avsender eller oppdragsgiver? Og for det andre, hvilket retorisk bevismiddel er dominant?